Der er hun, ja. Hei! Hei! Å, så hyggelig. Du, nå må du fortelle alt. Ja. Daniel her lurer på om han skal dra til Argentina han også. Ja, du, nå må vi få komme inn for døra og en pust i bakken, da. Nei, ja, men jeg er litt spent, vet du. Ja, jeg har en liten nyhet. Hva da? Christian og jeg har planlagt å flytte sammen til høsten. Nei, skal dere flytte sammen? Mm. Første samboer, jo. Det er så stort. Mm. Har du fortalt det til Tobias, eller? Nei, jeg har ikke sagt noe til han. Nei, og det skjønner vi veldig godt. Nei, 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 nei. Jeg bare tenkte siden. Ja, siden det er en sted. Søsken. Ja, litt komplisert historikk. Ja. Dette her må vi vel feire? Ja. Daniel, tar du bagasjen til søstra di? Så tar jeg den her. Ja. Jeg gleder meg så mye til å fortelle alt. Det er så mange bilder. Hei, hei Tobias. Hei du, jeg er i byen. Jeg tenkte å komme ned på hyttetur. Ja. Nå i dag? Ja, i et par dager bare. Ja, nei, men det blir hyggelig det. Ja. Ja, men da ses vi. Okay. Ha det. Ha det. Hvem var det? Bare, jeg er fra jobben. Fantastisk å få noe fra hjem igjen. Ja. Dette blir superhelg. Ja, ja, det blir ikke. Jeg er ikke så dårlig, jeg lover. Ja, kom igjen. Denne gangen skal du. Vi må stå på. Ok. Nei, det er en dårlig. Jeg prøver så godt. Nei, men hei, Tobias. Hei. Hei. Hei, der er du også. Hei. Hele gjengen er her, ja. Ja. Hyggelig at familien kan henge sammen i ferien, da. Jo da. Ja. Ja, du kan ta en ekstra stund. Ja. Ja, ok. Ja. Hei. Hei. Fin sveis. Takk. Bra tan. Hva da? Vil du bade? Jeg har ikke badet. Kom. Hva gjør han her nå? Jo, men altså, nå er jo Nora i et seriøst forhold. Da er det på tide å starte den helende prosessen. Ferien er tross alt et veldig godt tidspunkt å løse opp i sånt på. Det er jo ikke det. Men du, hvordan tror du det blir for Christian og Nora å komme inn i familien når det er så anspent stemning? Ja, men da må de klare å oppføre seg som søsken. Ja, de er stesøsken. Ja, men i hvert fall ikke bittre ekser da. Nei, det... Nå går du og prater med Nora, og så går jeg og snakker med Tobias, og så får vi ryddet opp i dette her en gang for alt. Hva er det jeg skal snakke med Nora for? Tobias! Hei, vennen min. Hei. Hei. Ja. Takk. Du. Jeg tenkte på en ting. Hvis jeg hadde sagt at Nora var her, så hadde du kanskje ikke kommet, sant? Mamma, please. Og du og Nora, dere er jo søsken, men dere har også vært elskere. Og mye, mye at og frem, sant? Og nå er det kanskje på tide å bli voksen. Slapp av. Du vet, jeg har fått meg kjæreste. Hva? Ja, eller jeg møtte en jente på den festivalen. Så fint da. Gratulerer, David. Så hyggelig. Ja, men da kan vi kanskje ha en fin kveld da. Med Nora. Sikkert. Og Daniel. Men da kanskje du blir med å spille kortskall. Okay. Så spiller vi. Det er Terje sitt favorittspill. Okay. Spiller først, sånn. Kommer du? Ja. Ja. Ok. Har jeg skjegg? Tobias, du er så dårlig på det her. Jeg sa det var dyr. Dyr kan jo ha skjegg. Ja. Altså, torsk eller geit. Ja, ok. Du er ikke torsk eller geit. Hva fælt med meldinger. Populær du er. Ja, det er ikke så viktig. Ja, Nora, du har fått deg kjæreste, har du ikke det? Ja, Christian heter han. De skal flytte sammen og topp fyr. Gå på BI, ordentlig, ordentlig kar. Men Tobias, du har jo også fått deg kjæreste, har du ikke det? Ja, du traff henne på festival, var det ikke det? Ja, en festival-berte. Fortell da! Så da er vi jo 1-1 på en måte. Er ikke det fint da, at vi kan legge alt dette bak oss og bare gå videre som voksne mennesker? Gratulerer med flytting. Ja. Takk. Kan du ta med på en runde til, eller?
Daniel. Vet du hva? De er bare nødt til å snakke sammen. Nei, men slutt da. Nei, de må bearbeide ting hver for seg. Ja, men det å snakke sammen, det er vanskelig. Ja, nettopp. Man havner i et spor som er sånn, du er sånn og du er sånn. Men det man egentlig burde gjøre, det er å si, jeg opplever at du er sånn, og derfor så føler jeg sånn og sånn. Men la det ligge. Nei, de hater hverandre. De kan ikke ha det sånn. Jeg orker ikke med det her, jeg. Tobias? Tobias? Det var kjøpt. Ja. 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 Fikk du rundt å snakke sammen, eller? Ja, absolutt. Hvordan gikk det? Jo, det gikk over alle forventninger, egentlig. Mm. Ja. De er venner enn de nå. Mm. Hei, nå kommer de. Hei. Hei. Vi har snakket litt, og tenkte at jeg skulle dra til byen, til Christian. Og jeg skal til hytta til Edvard. Ok, så dere drar, men har dere fått ordnet opp, eller? Ja, ja, det gikk veldig fint, det. Så bra. Men Tobias, jeg kjører gjerne til bussen. Ja, god idé. God idé. Det går bra. Jeg får sitte på. Ok, hvem da? Med Nora. Ja, jo, men da slipper Nora. Altså, jeg kjører gjerne, jeg, Tobias. Nei, det er ikke noe problem. Det gjør meg ingenting. Nei, ok. Du, ingenting som er bedre enn det. Ja. Ja. Ha det da. Ha det da. Kos dere. Takk. Ja. Så, ja, kjør forsiktig, ja. Nora, nå glemmer du bagasjen din. Nora, er du god på noe? Nei, jeg vet ikke. Hilse Christian, da. Det skal jeg gjøre. Det har Christian. Han er fin fyr. Kust, eller bare... Jeg har han Christian på Facebook. Og han er i London akkurat nå. Og, men skulle ikke Nora ta... Hva er det du driver med? Altså, du ser for mye på mobilen. Du blir jo helt... avhengig? Nei, hvis den er knust nå. Altså, Nora skulle jo til Oslo med... Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!